Etter vi har hatt gruppeframføringene, hvor dere har fortalt hvilke 5 punkter i kristendommens frelseshistorie dere synes er viktigst, eller som dere velger ut og vil argumentere for og fortelle om, så skal vi gå videre med det som handler om riter og estetiske uttrykk innenfor kristendommen. Og det står skrevet som dette i læreplanen som et hovedmål, at etter dette skal du kunne beskrive og analysere noen estetiske og rituelle uttrykk i kristendommen. Og da vil vi aller først titte på korset, som er et sentralt kristent symbol. Det er kristendommens hovedsymbol. Opprinnelig så var korsfestelse en vanlig måte å henrette folk på i Romerriket. Jesus han ble korsfestet, og ifølge kristen tro og tradisjon så sto han opp igjen på den 3. dag, det som vi feirer som påskesøndag når vi har påske. Korset det uttrykker død, men i liv. Korset er et symbol for håp i kristendommen. Så går vi fra symbolet korset til det som har med rituelle uttrykk å gjøre. Og der har vi samlet veldig mange rituelle uttrykk i den kristne gudstjenesten. Vi vil kunne forstå gudstjenesten som en sammensatt tekst som dramatiserer frelseshistorien. Vi har ordets gudstjeneste, der det blir lest fra Gamle Testamentet og Nytestamentet. Og så har vi det som kalles for nattverdens gudstjeneste, hvor en deler brødet og vinen. Og der sier presten, og mange kristne tror da, at brødet blir Jesu legeme, og vinen blir til Jesu blod. I det presten sier at dette er Jesu legeme, dette er Jesu blod. Så har vi det som kalles for sakramentene. Innenfor mange protestantiske kirker så er det sakramentene dåp og nattverd. Innenfor den katolske og den ortodokse kirke så har de i tillegg til dåp og nattverd også konfirmasjon, ekteskap, bot, det at man går for presten i skriftestolen og forteller hva han har gjort galt, bekjenner sine synder og får tilgivelse for det. Det er det som kalles for bot. Presteordinasjon. Dette handler spesielt innenfor den katolske kirke, hvor prester må leve i sølibat. Det vil si at en person som skal være prest kan ikke gifte seg. Og det viser seg også at da er presteoppgaven forbeholdt menn. Så det finnes vel egentlig ingen kvinnelige prester i katolske kirke da. Spørsmål som det kan vi komme tilbake igjen til, for vi får besøk av en katolikk senere i år. Det å bli ordinert til prest, det å bli prest er faktisk et sakrament, noe som fører deg nærmere til Gud. Og siste er sykesalving. Det handler om å jeg kan komme litt nærmere inn på det i timen. Andre rituelle elementer innenfor kristendom er bønn, rosenkrans og tungetale. Vi har pilgrimsreiser, og den mest vanlige riten av de alle, vil jeg tro, er gravferdsritualet. Så skal vi touche innom det som har med kunst i kirkerommet og innenfor kristendommen. Mange kirker er bygd på en spesiell måte, og dette skal vi både lese og se litt tegninger om. Men tenk på det at det er ikke tilfeldig hvordan de fleste kirker er bygd. De er bygd med en hensikt for å vise fram et eller annet av Bibelens budskap. Bildekunst finnes det mye av i både protestantiske og ortodokse katolske kirker. Vi har uttrykket ikon. Og ikoner, altså et ikon det er det greske ordet for bilde. Og i den ortodokse kirken så regnes
ikoner som en fullverdig del av kirkens liv. Da har de veldig masse bilder av hellige personer, bilder av Jesus, både som voksen, som liten, bilder av de første apostlene, Jesu disipler, bilder av masse hellige personer. Og dette er en viktig del av kirkens liv i den ortodokse kirke. Skulpturer, altså statuer, billeduttrykning og glassmalerier, det ble tatt i bruk for å utsmykke kirkebyggene i den katolske kirke fra 1100-tallet og utover. En annen viktig kunstnerisk side ved kristendommen er det som har med musikk å gjøre. Da har vi vanlig sang, altså enstemt, flerstemt, uten musikkinstrumenter til. Særlig i ortodoks kirke så har musikken vært bygget opp rundt sangstemmen. Og det er det som vi kaller for gregoriansk sang. Det er en enstemmig sang med et fast mønster. I katolske og protestantiske kirker så ville de vel skille seg litt ifra den ortodokse og gjøre ting litt annerledes. Så de tok i bruk orgelet så snart orgelet kom på banen og var oppfunnet. Så det er vel en av grunnene til at veldig mange lutherske og katolske kirker har det som kalles for et kirkeorgel. I disse kirkesamfunnene har de også tatt i bruk flerstemmig kirkemusikk. Ikke bare enstemmig sang med fastmønster, men forskjellige stemmer som synger samtidig, så det skal bli en slags symfoni nærmest. En spesiell form for kristen musikk som kunstart, det er det som kalles for Negro Spirituals. Og dette er bibelsk pregede sanger som ble laget av afrikanske slaver i Nord-Amerika. Sangene som de lagde og sang, de uttrykker ofte en himmelsk lengsel. De lengtet etter frihet fra slaveriet, der hvor de var ute på bomullsåkrene i Texas, Kentucky og andre av statene i USA. Og her kan vi si at både bluesmusikken, gospel og store deler av rocken i USA, de har sine røtter i Negro Spirituals. Ja, det var en kort innledning til riter og estetiske uttrykk. Jeg håper vi skal få gått gjennom dette litt grundigere